En skal være klar over at dette her er et korstog. Jeg oppfatter som et korstog mot norsk pelsdyrnæring. For det første så har jeg lyst til å si at dette er ikke bra nok. Korstog? Det vi gjør er at vi strammer opp regelverket. Mattilsynet jobber med et nytt forskningsverk. Det skal bli strengere. Det vi gjør er at vi strammer opp regelverket. Jeg har selv en gammel sauskinnsjakke kjøpt på loppemarkedet mens jeg studerte i Oslo. Og ikke minst er det viktig at vi har gode kontrollsystemer og tilsynssystemer som vi må forsterke nå da. Vi fortsatt skal jobbe for å skjerpe inn regelverket. Det vi gjør har flere tilsyn for å følge med. Det har vært uanmeldte tilsyn, og den vil øke frekvensen på uanmeldte tilsyn. Bransjen har fått klare krav om å gjøre det slik at de som bryter regelverket kommer ut av næringen. Det vi gjør. De skal kontrollere mer og strengere. Det vi gjør. Vi har vært opptatt av å styrke kontroll, sterkere kontroll, strengere kontroll. Fortsatt ha et stort omfang av tilsyn. Ja, selvsagt gjør de det statsråden har bedt dem om. Og vi skal forsterke lovgivningen, og vi skal forsterke kontrollen. Mattilsynet har fått beskjed om å foreta hyppigere kontroller. Der aktivisterne, jeg spekulerer på om de kunne ha kommet på dagtida og besøkt oss. Så de har fått ta skitt størrelse på burene. Når de har hatt på å forklare sånn, det er i mørket så blir det ikke bra. Prøve på dagtid, så kommer de å besøke oss.